Hola amigos. Så en del av dere vet, så har vi reist ifra Merida. Vi på vei til Norge, men vi har tatt omveien om Playa del Inglés på Gran Canaria for å besøke min søster og min svoger. Så jeg har ikke tenkt å bruke den tiden hvor jeg er her på besøk hos de til å holde på med iPad og redigeringsprogrammer og sånt, altså. Så ikke forvent en eneste ferdig, skikkelig redigerte reportasje her. Altså, det jo ingen som ser uansett. Det jo bare for at jeg skal ha et arkiv på det som har skjedd selv, så. Så vi går rett på sak. Vi tar og ser litt på strandpromenaden, og så etterpå på hvordan leiligheten her ser ut. What's behind the green door? iPhone 6 Plus? Paradise is near. Yeah.
Vi var på jakt etter en plass for sletne mennesker. Noe som kunne minne litt om Viking pub i Stavanger. Som dessverre nå har blitt nedlagt. Det jo en tragedie for Stavanger at det ikke finnes Viking pub lenger. Vi fant Kims bar. Det var ikke akkurat en brun bar, en mer rød og gul bar. Men klientellet, det var omtrent likt det du finner på Viking pub. Eller fantes. Det som fantes på Viking pub. Altså, det jo en tragedie for Stavanger at Viking pub nedlagt. Det var jo den beste puben, med den beste utsikten. Skjerp dere, Stavanger folk. Altså, ta vare på det som viktig. Ta vare på Viking pub. Dette kanskje ikke det mest aktive handlesenteret, men rett med siden av så ligger Kaspersenteret, og der er det like mange karaokebarer på 100 kvadratmeter som det er i hele Merida. Ganske kjekt. Ja, karaoke er noe av det vi gjør mye av da. Jeg liker det, og søsteren min liker det. Alle liker det. Det er en karaokebar rett i nærheten her også på andre siden, borte i Jumbo-senteret. Så det er vist tid å ta med den også. Og så får vi se hva tid jeg finner på noe mer. Thank you.
du er sånn voldsomt spesielt interessert, så har jeg en YouTube-kanal som heter Livet uten redigering. Livet uredigert heter den vel. Der laster jeg opp uredigerte snutter. Men de er altså ikke redigerte, de er ikke kommenterte, de er ikke lagt på musikk eller noen ting. Så det er kun for spesielt interesserte. Det vil si det er en backup-kanal for meg selv, men den er jo offentlig tilgjengelig. Livet uredigert. Yes.